Hei, og velkommen til webinar om klubbdrift. Det er hvordan å drive en klubb eller en medlemsgruppe i forhold til å drifte årsmøter og søke om driftstilskudd blant annet. Her blir en sånn kort versjon, men jeg vil anbefale at de som ønsker mer informasjon om dette kan ta kontakt med regionavdelingen I sin region. Jeg heter Anita Rosmer, og jeg jobber på regionkontoret I Trondheim. Men vi har jo da kontor I både Tromsø, Trondheim, Bergen, Oslo, Kristiansand og Tønsberg. Så alle de kan gi dere råd om det her. Det finnes mange ulike klubber I Parat. Noen har kun en tillitsvalgt og en varatillitsvalgt, fordi det det som mest aktuelt på den klubben. Fordi at man kanskje ikke nok medlemmer til at man trenger å være et helt styre. Noen har ulike tillitsvalgte på ulike lokalisasjoner, fordi at det mest hensiktsmessig. Det som mest vanlig nok at man fem stykker I et styre, der man leder, har en nestleder, sekretær, økonomiansvarlig og et styremedlem. Og så kan man gjerne ha noen varamedlemmer da, utenom. Og så kan man jo også ha en del andre styreverv, som for eksempel forhandlingsutvalg, verveansvarlig, og man har ulike andre representanter I styret. Nå står det lenke nederst på forsettet mitt, så der finner dere en del mer om det med klubbdrift. Noen avtaler har klare regler på hvor mange tillitsvalgte man kan ha, mens andre avtaler har ikke så klare regler og sier at dette skal avtales I med driften. Så det må ikke skje hva som står I deres hovedavtale om det. Når man har et nytt tillitsvalgsapparat på bedriften, eller om man har hatt det I stunden også, og kanskje ikke har hatt en forventningsavklaring, så kan det være greit å ha en forventningsavklaring. Bruk tid på å avklare hvilke forventninger har medlemmene til klubben, altså de tillitsvalgte, og klubben som liksom alle medlemmene, og til styret ikke minst. Og unngå at man har for høye forventninger. Det at både man kan avklare hva skal de tillitsvalgte gjøre for medlemmene, men også hva medlemmene, hva styret eller de tillitsvalgte forventer av medlemmene. Også det at man kan gjerne ha god, eller man må ha god kommunikasjon med medlemmene underveis, det viktig. At medlemmene føler seg ivaretatt. De har jo da valgt dere som tillitsvalgt, og da har de også valgt dere til å representere seg. Gjerne at man har et formål med klubben. At man har et altså formål og da grunnlaget for hvorfor man har en klubb. Hvorfor eksisterer klubben til akkurat på vårt bedrift. Og at man har aktiviteter som bidrar til formålet. Det lurt. Og da jo spørsmålet, hvilke formål har dere I deres klubb? Har dere laget noen formål med klubben? Også noen mål kan være greit. Å sette. Og de målene kan man gjerne da, sette fra et årsmøte til det neste. Så hva det man ønsker å oppnå frem til neste årsmøte? For eksempel ønsker å ha så og så mange sosiale tiltak. Kan det være vanskelig akkurat nå når det korona, men man kan jo få til andre sosiale tiltak som ikke krever at man møter så veldig mange også. Om man skal ha noe skolering, om tillitsvalgte skal ha skolering, om kanskje man skal invitere for eksempel noen fra Parat, på et medlemsmøte for å skolere medlemmene, hvilken lokal lønnspolitikk man skal ha, om man skal ha noen kompetanseutvikling, hvordan mål ønsker man at bedriften skal ha om kompetanseutvikling, som da de tillitsvalgte kan fremme opp mot ledelsen. Hvilken seniorpolitikk man skal ha I arbeid, og ikke minst rekruttering. Det veldig viktig. At man har et mål og et en plan på hvordan man skal møte nye medlemmer, eller nye aktuelle medlemmer, ikke minst. Man kan gjerne lage en plan over det her, hva man skal gjøre det neste året. Vi har utarbeidet et forslag til en sånn handlingsplan, og det kan jo da være med å strukturere arbeidet. Hvilke mål og aktiviteter som man skal ha I løpet av det neste året, for eksempel, og hvilken kostnad det har. For det kan være noe etter når man skal søke om driftstilskudd. Og også kanskje det med når man tenker å sette opp aktiviteter, kan være lurt å sette inn I den planen.
For da har man et opplegg som viser at man ikke har alt første halvdel av året, for eksempel. Man kan ha det spredt utover året. Og kanskje også at man har det på ulike dager, sånn at det kan passe for ulike medlemmer. Vi har en del plakater som vi kan få laget. Den ene plakaten er en generell plakat. Den fra Parat Ung, den en mer tilpasset plakat. Så vi har jo ulike generelle plakater, og så kan vi også få laget sånne spesiallaget plakater for din arbeidsplass som dere ønsker det. Det kanskje bilder av en tillitsvalgte, eller klubb, altså klubbstyret, og litt kontaktinfo hvordan det går an å få tak I dere. Hvis man har hengt opp sånne ting rundt omkring på arbeidsplassen. Det jo sånn man må sjekke. Lokale vedtekter, det anbefaler vi alltid at man har. At man har vedtekter som sier noe om hvordan man skal styre, jobbe, og hvordan skal klubben vår bli driftet. Og den sier noe om hvem som kan være medlem, hva som formålet I klubben, og ikke minst sier noe om årsmøte, om hvem som skal verves, og hvilke verv man skal ha I deres klubb og deres arbeidsplass. For klubben på deres arbeidsplass, det jo den gruppa som, av dere som medlemmer I Parat. Årsmøte, da har man jo gjerne med en årsberetning og en regnskap. Hva har man gjort det siste året? Både økonomisk og sånn praktisk. Og så det da det med valg av hvilke tillitsvalgte. Og det at man gjerne også har varighet på vervene I vedtekten kan være lurt. At man har en plan på at hvert andre år, for eksempel, så skal man ha et valg på tillitsvalg. Det betyr ikke at man nødvendigvis må bytte tillitsvalg hvert andre år. Man kan jo ta igjen valg. At man har det på planen, sånn at det blir et system av det. Og så kan man ha noe om hvordan man skal ha I avstemning. Så står det kan gi fullmakt der. Det handler jo om at hvis noen ikke kan møte på årsmøte, så kan det være aktuelt at man gir fullmakt til noen andre. Og så kan man jo legge inn om man skal ha en ekstraordinært årsmøte, hvis det noe spesielt. Årsmøter. Jeg har selv suttet som tillitsvalgt, og noen ganger så kan det være vanskelig å få medlemmene til å komme på disse årsmøtene. Fordi, og spesielt kanskje hvis det skal være valg, og man livredd for at det medlemmer som livredd for at de skal bli valgt til noe. Det skjer ofte. Og det jo noe med å ha forutsigbarhet, at man har avklart valgene på forhånd, for eksempel, kan jo hjelpe. Men også jo da, årsmøtet jo det høyeste organet I klubben. Så det jo de som skal være med å bestemme hvordan klubben skal driftes. Da må dere jo argumentere at de som kanskje ikke vil dukke opp, med å si at hvis du dukker opp, så har du en stemme. Da har du en stemme til å si hvordan du vil at klubben vår skal driftes. Fordi det jo medlemmene som skal bestemme hva klubben skal jobbe med. Og hvordan kan vi lage attraktive årsmøter, det jo vanskelig da. Men det jo noe med å kanskje da ha inn noen eksterne foredragsholdere, ha noe hyggelig med mat sammen med årsmøtet, det kan jo hjelpe. I disse tider så har man gjerne digitale årsmøter eller medlemsmøter, og da har vi 10 tips her til gode digitale årsmøter. Noen av de tipsene kan jo også brukes I forhold til fysiske årsmøter, for man jo bare tilpass. Men finn riktig teknologi som kan brukes, finn rette tidspunktet, tenk gjennom om det lurt å ha det midt I middagstida, for eksempel. Innkallinger må bare gå riktig, men send ut innkallinger og sakspapirene. Gjør årsmøtet mer attraktivt. Man kan be inn noen fra Parat og snakke om noe, man kan ha noen fra bedriften, man kan jo, hvis man har penger I klubben, så kan man jo også leie inn en ekstern foredragsholder. Eller så har vi også samarbeidspartnere våre, som for eksempel Gjensidige. Og så samle dokumentene til årsmøter kan være greit, så at man finner dem lett, og alle sammen har tilgang til. Avklare hva som møteleders oppgaver, og så avklare hvordan kommunikasjonen skal skje I møtet. Gå gjennom litt på praktisk gjennomføring, og avklar I forhold til hvem som skal skrive protokoll. Og protokoll fra årsmøtet, det jo viktig å ha. Så man vet hva som blitt avført I årsmøtet.
Innkallingen til årsmøtet, den skal jo alle medlemmer i klubben ha i god tid. Det skal være en saksliste med. Og man starter gjerne møtet med en konstituering. Man avklarer hvem skal skrive protokoll eller referat, hvem skal lede møtet, og hvordan skal ting foregå. Så man gjerne et årsberetning, regnskap, og så må man ha noen åpenhet for at man kan komme inn på noen forslag. Det kan være forslag som styret kommer, eller det kan være forslag som medlemmer kommer. Men det er da forslag som skal sendes ut på forhånd. Så har man da valg av styre og tillitsvalgte. Og så har vi det med protokoll. Og protokollen skal jo da skrives under av to medlemmer. Drifttilskudd nevnte jeg i starten. Drifttilskudd er jo noe som man har i parat, der man kan søke om et tilskudd fra parat. Man kan få 321 kroner per betalende medlem. Dersom man er fem betalende medlemmer i klubben. Så for alle dere som er fem medlemmer eller flere, så kan dere søke om drifttilskudd. Søknadsfristen på det er 1. mars. Og som jeg sa, det er 321 per betalende medlem. Det vil si hvis dere disponerer pengene og fører regnskap for det selv. Dersom dere ønsker at vi i parat skal gjøre det, så får dere litt mindre per person. Men det er ganske enkelt sak å gjøre, enkelt regnskap, og så kan vi hjelpe dere med å få ordnet en bankkonto som dere kan ha det her pengene på. For det er bare å stå på egen konto. Søknadsfristen for driftstilskuddene er 1. mars, men man har også mulighet til å søke om ekstra midler. Driftstilskuddet skal jo gjerne brukes da på medlemmene. Det kan brukes på møter, årsmøter, medlemsmøter. Det kan brukes på mat til et medlemsmøte, for eksempel. Man kan jo kjøpe inn gaver til medlemmene. Noen vet jeg bruker det til å kjøpe julegaver til medlemmene. Noen tar med medlemmene, og så spiser man en lunsj eller et eller annet. Og noen bruker pengene på å leie inn en nettverk foredragsarbeid. Det styrer dere selv. Men det som er greit å vite er at midlene skal ikke trenge å dekke hvis man inviterer noen separat. Hvis man inviterer en ansatt fra parat til å komme og si noe, eller noen fra politisk ledelse i parat, så dekkes det av parat. Og det er jo greit å vite. Drifttilskuddet, så finner dere søknadsskjema ved å logge inn på min side. Og da er det siste tilgjengelige årsmøteprotokoll som er vedlegges. Og den må ikke da være fra det året man søker. Her står det at den må ikke være fra 2021. Det vil si at når man søkte i 2021, så trengte ikke den årsmøteprotokollen å være fra i år. Og så må det da ligge ved en aktivitetsplan, der man har en fornuftig medlemsaktivitet. Den er ikke sånn 100% forpliktende, den planen, men at man har en plan med hva man tenker å gjøre i året. Ekstra midlene, der er jo en egen søknadsavtale, med programmet hensikt med det arrangementet man søker om ekstra midler til, og der er søknadsfristen 1. mai. Klubbkonto sier at vi kan være behjelpelige med å ordne til dere. Da kan man jo bare ha nettbank. Da har vi i Parat har DNB. Og da kan man, som jeg sa, bare ha nettbank. Eller man kan ordne også med et kort. Da er det et skjema man må fylle ut, og så må man sende inn. Og det skjemaet er jo samme skjema om man endrer den som skal ha tilgang til kontoen også. Det var det jeg tenkte å si om det å drifte en klubb i parat. Da vil jeg bare si takk for meg, og så husk på at dere kan ta kontakt i hvem som helst av oss i parat, hvis det er noe av det her dere lurer på. Lykke til videre med jobben som tillitsvalgt, og takk for meg.